Heia, Sølve! Åh, hallo, Ellekull! Der er du igjen! Ja. Ja! Det var kjekt å se deg. Ja, i like måte. Og kjekt at du kom! Hallo! Ja. Skal vi lese mer i dag? Ja. Ja. I dag så skal vi lese en bok som heter Ruffen, sjøormen som ikke kunne svømme. Sjøorm? Herlig! Ruffen, du! Ja, den har jeg hørt om før. Ja, du har det. Ja, jeg tror det, tenker. Ja, jeg har hørt om den før. Ja, det var kjekt. Ja. Ja. Og forfatteren bak disse bøkene, han har skrevet mange om Ruffen. Han heter Tor-Åge Bringsværd. Ja. Og så har han fått Tore Hansen som illustratør til bøkene. Ja. Og hvis du ser her i fanget nå, Sølve, så har jeg alle disse bøkene om Ruffen. Ja. Men vi kan ikke lese alle, men jeg kan lese litt i begynnelsen av den første boka. Ja, vi skal lese alle senere. Det kan vi. Ja. Ja, det har jeg lyst til. Ja. Er du klar? Ja, nå er jeg veldig klar. Ja. Ja. Langt ut i havet så ligger det en mystisk øy. Og den er bare synlig hver tirsdag og fredag. Derfor så står han ikke på noe kart. Åh? Bare på tirsdag og fredag? Ja, er ikke det rart? Ja, det var veldig løye. Ja. Ja. Og så det som er så stilig, at det er på denne øyen så ligger det et slott. Ja. Og i slottet så bor det en gammel og fin sjøormfamilie. Den er så fin at den har en bestemor som sier sjøslange i stedet for sjøorm. Sjøslange? Ja. Nei, det var løye. Det gjelder å være forsiktig, sier bestemor. Ja. Hvis menneskene oppdager hvor vi bor, vil ikke vi sjøslanger få noen rolig dag lenger, sier hun. Da vil de komme og se på dem, plage dem. Jeg tror ikke. Jo, sånn det. Gjør de med alle dyr. Ja, ja, det stemmer nok det. Ja. Så søndag, mandag, onsdag, torsdag og lørdag, så er det ikke så farlig. For da er jo øya usynlige. Ja. Og ingen kan oppdage dem om de aldri så gjerne vil. Men altså, på tirsdag og fredag, da er det fare på ferde, sånn som du sa, Sølve. Ja. Så derfor så holder onkel Ludvig vakt. Ja. Han legger seg i en sirkel rundt hele øya. Ja. Og hver gang det kommer en båt eller et fly, så blåser onkel Ludvig hardt i nasen, og på et nys så er både øyet og slottet forsvunnet i tette tåke. Det var skikkelig høyt nys! Ja. Det er ikke lov å nyse nå! Nei, i disse koronatider er det ikke nys. Nei. Men du kan jo ute på øy da. Ja, det går nok bra. Det er greit. Det går greit. Ja. Men det er jo liksom ingen som skjønner hvordan onkel Ludvig får til dette. Nei. Han vet ikke selv engang. Nei. Men antageligvis så kommer det av at han er i slekt med en ildsprutende kinesisk drage. Oi, en drage? Ja. De er kule. Ja. Ja. Så alle er i hvert fall enige om at uten onkel Ludvig så ville de ikke vært oppdaget. Så ville... Ja, hva? Bare si det! Ja, altså, da ville de vært opptatt for lenge siden. Ja, det var det du mente. Det var det han skrev. Ja. Ja. Ja, uff, da ville de vært opptatt for lenge siden. Ja. Og det ville vært, vi ville vært fullt av turister og, det, og sånt der. Ja, nei, de må få fred. Ja. For de er utrydningstrua. Ja, de er jo det. Ja. Ruffen. Men har du hørt om en annen sjøorm som i Skottland? Ja. Har du hørt om sjøormen i Loch Ness? Ja! Ja. Han er jo... Det er spennende, du! Ja. Ja. Tror du at forfatteren er blitt inspirert av han når han skrev Ruffen? Ja, det er sikkert! Vi har jo en sånn der sjøorm i Stokkavann også, men det får vi ta neste gang! Sjøorm i Stokkavann, ja. Nå vet du hva, nå havner vi litt på vilspor, men vi må lese mer om Ruffen. Ja, hvordan der klarer det, og hvordan passer de på han der... Onkel? Ja. Men så er det sånn at hvis det er svært kaldt en natt, så pleier de andre sjøormene å komme med varme sjokolade til ham. Alle er jo så redde for at han skal bli forkjølet tett i nasen. Ja. Du, liker du kakao? Og jeg elsker kakao! Det skal vi ha det etterpå? Det kan vi godt. Ja. Skal vi ha med litt marshmallow og sjokolade? Det er kjempegodt! Ja. Det er en god plan! Det er en god plan. Ja. Men så er det sånn at det er ikke så godt å si hvor mange sjøormer som bor på øya. For det er ingen som noen gang har prøvd å telle dem. Nei. Men det er i alle fall plass nok til alle.
For slottet har 20 etasjer over havet, og 20 etasjer under havet. Oi, det var mange. Ja. Det var kjempestort. Ja. Og så er det sånn at en nyfødt sjøorm, den er bare 2 meter lange. Men den vokser seg fort større, og så han slutter aldri å vokse. Han vokser og vokser og vokser. Oi! Mm. Og vet du hva, Sølve? En gang for lenge siden, ja, så skal det ha levd en sjøorm som var utrolig diger. Den var så lang at den kunne strekke seg rundt hele jorda og bite seg selv i halen. Det er jo helt vilt, det. Ja, det er helt vilt. Utrolig greier. Ja, og en vikingorm, kanskje. Ja, kanskje det. Utrolig. Ja, så det var liksom det sjeldne eksempelet. Ja. Men, men de fleste sjøormer, de er i alle fall ikke større enn en fotballbane. Ja, det er jo ganske stort det. Ja, det er jo det. Ja, det er jo kjempestort. Ja. Men denne fortellingen her, Sølve, den handler om en bitteliten sjøorm som heter Arthur. Men ingen kaller han for noe annet enn for Ruffen. Og så er det sånn, Sølve, at alle små sjøormer, de liker å bade hele dagen. Ja. Og de svømmer om kapp med hverandre. Ja. De svømmer over vannet. Og de svømmer under vannet. Og de ligger gjemsel i mørke grotter. Og så går de på skattjag i gamle skipsvrak. Så spennende! Ja. Ja. Under vannet hele tiden. Ja. Ja. Men så er det det at Ruffen, han er ikke som de andre sjøormene. Nei. Ruffen har ikke lyst til å bade. Oh. Han er aldri med når de andre er ute og fisker. Nei. Og mens de andre sjøormene leker har det kjekt, så sitter Ruffen for seg selv og ser på. Ja. Han er aldri med når de dukker opp av sjøen som Troll i Eske og Bryllup Bø. Oh. Det er de store båtene. Oh. Nei, det tør han ikke. Nei. Og så erter alle de andre. Ruffen er redd for å bli våte, Ruffen er redd for å bli våte. Ruffen har vannskrekk, Ruffen har vannskrekk. Nei, de må ikke gjøre det. Nei, de ekle. Han vil ikke svømme da. Nei, og så spruter de til og med vann på han, og de er skikkelig ekle, altså. Nei, det er dårlig gjort. Ja. Vet dere hva? Da springer Ruffen inn og gjemmer seg dypt inn i slottet. Og av og til så griner han også. Men han griner sånn så at ingen andre ser det. Åh, ja, det skjønner jeg godt. Ja, det er ikke så kjekt å grine når folk egler deg og sånn. Nei. Først har de egler deg, og så skal de ikke se at du griner av det også. Nei, jeg må ikke det. Da erter de mer. Det er nettopp det, og det er fæle greier dette. Men så er det jo de voksne sjøormene da, vet du. Ja, hva sier de da? Ja, de lurer på, hva i all sjø skal vi gjøre med Ruffen, sier de. Ja. Han er jo en skam for hele familien. Hvem har vel noen gang hørt om en sjøorm som har vannskrekk? Ja. Men da sier bestemor, ta det med ro. Han vokser det nok av seg. Han vokser det av seg. Ja. Jeg håper det. Ja. Håper det. Ja. Ja. Og Ruffen vil bli en god sjøslange. Det kjenner jeg på halen min, sier hun. Jeg kjenner det på halen. Ja. Jeg har det jeg også. Ja, har du kjent noe på halen noen gang? Jeg skal se. Ja. Ja, jeg har hale! Ja, du har hale, men får du sånne fornemmelser inn i halen, det som vi kaller for intuisjon? Ja, Littegrann. Jeg kjenner på meg at vi skal ha kakao. Ja, du kjenner det. Ja, ja, du skal få det senere. Ja. Og lese mer. Ja. Hva skal det med, Ruffen? Jo, for en dag så krøp Ruffen litt rundt for seg selv og plukte blomster. Ja. Og da hørte han noen som ynket seg nede ved strandkanten. Og søren, sa det. Oh. Dobbelt au, og 10 ganger søren. Oi. Det var en stor blekksprut som hadde satt fast den ene fangarmen sin mellom 2 steiner. Au. Og nå kom han ikke løs igjen. Nei. Hvordan i alle bølger har dette gått til, spurte Ruffen forundret. I alle bølger? Ja. Og blekkspruten han rødma. Ja, jeg er så fæl til å svømme i søvne, sa han genert. Og det hender jeg våkner mange mil fra sengen min. Nei. Men det er første gang jeg har blitt sittende fast. Jeg skal hjelpe deg, sa Ruffen. Ja, vi hjelper. Og så brukte han halen sin som et spett og vippte bort steinene. Ja. Blekkspruten pustet lett. Takk, sa han glad. Takk. Men det er deilig å kunne bruke alle 8 armene igjen. Ja, 8 armer har han gjort. Ja.
Ja. Og så bukket han for røffen sånn. Jeg heter 1030, sa han høflig. Skal vi jo bukke, liksom? Ja, bukke. Men hva var hette, sa du? Han heter 1030. Det går vel ikke an å hette 1030. Det er jo ikke noe navn, det er et tall, sier røffen. Det er jo et tall. Ja, selvfølgelig er det tall, sier 1030. Og det er et fint tall også. Ja. Jeg har nemlig oppkalt dette slaget på Stiklestad. Dette, hva for noe? Stikkelsberg? Nei, ikke Stikkelsberg, Ruffen, nei, selve. Kaller ikke meg Ruffen, det går litt i sur. Nei, men Stiklestad, det er et sted ut forbi Trøndelag. Ja. For over 2000 år siden så var det en konge som heter Olav Haraldsson. Ja. Han ville samle Norge til et rike. Ja. Så dermed så ble det en kamp mellom sånne rike, mektige menn som bodde i Trøndelag, som kaltes for jarler. Vi regner med at med det slaget på Stiklestad, så ble Norge et kristent land. Ja. Men du, det er sånn lenge siden da, når du var lida. Nei. Du vet det, Sølve. Jeg er bare 54 år gammel, og jeg har ikke levd i over 1000 år. Men du liker Stikkelsberg. Jeg liker Stikkelsberg. Og det gjør sikkert 1030 år. Ja, det gjør han også. Jeg tror det. Ja. Få høre. Ja, men Ruffen, han visste jo heller ikke hva slaget på Stiklestad var. Nei. Men han syntes det var litt flaut å spørre, men du tørte jo spørre. Ja, du må spørre, hvis du ikke vet det. Ja. Da lærer du ikke Norge. Nei. Men så spurte han, men du hette kanskje noe annet ved siden av også? Ja. Selvfølgelig gjør jeg det, sa blekspruten. Ja. 1030 er bare fortallet mitt. Jeg har naturligvis også et ettertall. Ja, du mener vel fornavn og etternavn, sa Ruffen. Ja, fortall. Nei, ettertall. Hadde jeg ment det, så hadde jeg sagt det, sa 1030. Ja, og hva er etternavnet? Unnskyld, ettertallet ditt. Ettertallet? 0,25, sa 1030. Så egentlig så heter jeg altså 1030,25, men alle kaller meg bare for 1030. Nei, det var så løye rart. Jeg heter Ruffen, sa Ruffen. Han synes plutselig det hørtes litt tamt ut. Det var nesten som han ikke hadde noen navn i det hele tatt. Ja, han heter jo Arthur Råg da. Ja, han gjør jo det. Ja. Men du, fortell meg litt mer om hvordan det er å svømme i søvne, sa Ruffen. Ja, det er slett ikke morsomt hvis det er det du tror, sa 1030. Egentlig er det fryktelig irriterende. Og så vifter han oppgitt med armene sånn. Jeg har forsøkt å binde meg fast, men det er mulig for å sove med tau rundt magen. Ja, men hva skal jeg si da, sa Ruffen trist. Jeg som ikke kan svømme i det hele tatt. 1030 måte. Kan du ikke svømme? Og uten å vente, så forsvant han i bølgene og lot seg synke til bunns. Stakk han av da? Ja, han stakk av. Men stakk av, Ruffen fortalte han hemmeligheten sin. Ja. Men når 1030 kom opp igjen, så var han veldig alvorlig. Liker du ikke å bade? Spurte han. Ruffen kikket ned. Og jeg var syk i den sommeren de andre sjøormungene lærte å svømme, sa han. 1030 nikket. Og siden syns du det var flaut å bade sammen med de? Ja, alle de andre kan svømme, sukker Ruffen. Og de bare erte, og så spruter de vann på meg, og så sier de at de vil dukke meg. Det var ikke så kjekt dette, altså. Nei, det var ikke det. Men da tok 1030, og så knyttet han armen sammen sånn. Ja. Veldig bestemt, så sto han sånn. Ja. Egentlig så har jeg ferie på vei til Kanarieøyene. Men den ene tjenesten er den andre verdt. Ja. Jeg skal lære deg å svømme. Jeg skal ikke dra herfra før du svømmer like fort som en racerbåt. Ja, det er kjempe. Ja, det er bra. Ja. Og sånn gikk det til at Ruffen fikk en venn. Ja, det var veldig kjekt. Det trengte han. Det fortjente han, synes vi. Ja, ja, det var bra. Ja. Ja. Og de begynte å trene med en gang. Ja. Først må du vende deg til å få vann i ansiktet, sa 1030. Ja. Og Ruffen vasset forsiktig omkring på grunnen og sprutet vann på seg selv. Ja. Og siden så måtte han dukke hele hovedet under vann. Oi! Hold
øynene åpne, ropte 1030. Ja. Men det var slett ikke så vondt som han trodde. Og Ruffen syntes det var så fint under vannet at han nesten ikke ville ta hodet opp igjen. Å ja, det er sikkert fint under vannet. Det er mye flott det. Ja. Og de to vennene, de trente hver dag. Ja. Nå var det moro å lære å svømme, syntes Ruffen. Det var ingen som var ærte og var ekle. Men han passte veldig godt på, så de andre sjørøverne ikke skulle oppdage noe. Ja. Bare vent, tenkte han. En dag så skal jeg overraske de alle sammen, og da skal vi se hva de sier da. Den som lær sist, lær best. Da kan han plutselig svømme igjen. Ja. Jeg vet akkurat hvordan han har det. Ja. Jeg har jo litt sånn... Det er ikke bare lett å lære seg nye ting. Nei, det er ikke det. Hvorfor sier det sånn? Sliter du med noe? Har du ikke tenkt å si det om jeg er ikke så veldig god til å fly? Nei, men det, du kan, det skal vi øve på, vet du. Ja, kanskje du kan lære meg det? Jeg er jo et menneske, men jeg kan vise deg hvordan de flakser med vingene i alle fall. Ja, det må være veldig fint. Ja. Men altså, i begynnelsen så holdt 1030 et par av armene sine under magen hans. Ja. Men snart så klarte han å svømme noen tak på egen hånd, og han ble fort flinkere. Ja. Han lærte å svømme på ryggen. Han lærte å kråle, han lærte å dykke, og han lærte å hoppe, og så lærte han å stupe. Ja, stilig. En dag så sa 1030, nå kan jeg ikke lære deg mer, Ruffen. Nå svømmer du like godt som jeg, kanskje bedre. Så de to vennene tok avskjed med hverandre. Ruffen ble igjen, men 1030 kunne endelig legge på svøm videre sydover mot Kanariene. Fortsatt god ferie, ropte Ruffen etter han. Så da tror jeg stopper. Ja. Sånn at de som vil kan lese resten av hva som skjer når Ruffen viser de andre sjørøverne at han kan svømme. Ja, tenk på det. Det blir så spennende. Ja. Plutselig så kommer han der og bare, hei dere, jeg kan fly! Nei, jeg mener svømme. Ja. Men du også, plutselig en dag så kan du komme flygende sin her på Sølvberg og si, ser dere nå, nå har jeg lært å fly. Å, tenk. Og det blir bra. Ja, dette var en veldig kjekke bok. Ja. Ja. Og jeg vet ikke om jeg sa det til å begynne med, men det er jo veldig mange andre i serien om Ruffen. Å, de må vi lese senere. Ja. Alle sammen. Alle sammen. Å, det er så kjekt når du leser for meg, Elingun. Det er veldig kjekt å lese for deg også, Sølve. Få se litt mer på det bildet der når han øvde seg når han skulle hoppe ut i vannet. Har du lyst til å se på det når han stuper? Ja, men vi må kanskje si ha det da. Ja, vi må nok gjerne si ha det, så ha det. Takk for nå. Ha det.